tror det må være den følelsen når vi hadde laget Make Me Happy. Og det var første gangen jeg var der, første gangen jeg jobbet med det, og det var før jeg egentlig visste at det her kom til å bli en EP. Men du hadde den følelsen at bare, ok, det her er noe. Og det er en, jeg klarte ikke, du bare merket det, at alle liksom... Noen ganger så går det så fort, den der prosessen fra idé til at man sitter med en ferdig låt. Det er veldig sjelden at det på en måte er, føles som at det bare går på skinnet, sånn som det gjorde da. Men det, ja, det var liksom, det var ganske magisk. Og man blir så gira, og man blir mint på hvorfor man holdt på og har begynt med det her i utgangspunktet. Og ja, det var veldig gøy. Can't believe I didn't see it before. Kept from moving forward again.